Det er viktig å ha en god venn. En du kan dele alt med. I alle fall det meste. Det hender du er langt nede, men likevel setter du vennen din før deg selv. Tider vil komme der noen vil trenge det mer enn noen gang. Da må gode venner stille opp for hverandre. Når andre er vassdråper, er du en foss. Og det er akkurat du som kan gjøre den store forskjellen. Og du vet at du vil få støtte tilbake når du trenger det. For det er det venner er til for. En god ven får fram det beste i oss, selv i vanskelig terreng. Les mer om norske redningshunder på nrh.no.